Men satan, hva er det jo? Det er vel kanskje noen som glemmer litt at de er på TV? Jeg har ikke vilde temperaturen. Ja, det er vel ingen. Nei, jeg fikk sånn at jeg ikke samt på. Team Island! Where is the Irish? Gi faen i teamet. De er ute og teamet. Hvor hadde han gitt uttrykk for tidligere i dag også, at han egentlig ble skint på å holde seg til bare nordmenn. Han er jo fyrt han andre, jeg får det å spare. Så han bryr seg så mye om at Irland er ute. Nei, jeg tror han er greit for nordmenn. Det er vanskelig, det er vanskelig å lure noen da, altså. Hver gang du har kastet blokker, så har han andre også kastet seg uttrykk av stemning. Det var lite kort, ass. Da har jeg fått grafikken vår på å gå igjen. Yes, det er... Ok, her har vi en straddel fra... Sjelden straddel fra Tarjei. Fikk ikke med kortet hans da. Men Børge liker... Ja, det har vært big blunts da, og så inn og vær. Damefems sitt da, var fint nok til å hake med i hvert fall. Det er stramt og fint her i går. Ja, det er ganske spryggende hvis vi spiller et Norwegian cash game når vi sitter og sulter at de irske skal komme tilbake. Jeg så cash-lag i fjor, og det var ganske mye hyggeligere stemning, altså. Det her er jo... Det var litt helt sant. Det her var, det var litt... Det var litt tryggere, litt mer tryggere stemning, altså, enn jeg lå i nøtten, altså. Hvis så trengte man noe. Det hjelper ikke på. 1800. Bare fordi at jeg kan det, fordi jeg har råd til det. Så jeg tar 1800. Skitt for det. Takk skal du ha. Stefan, du har ikke god noe kan til å syne det her. Du vet det, jeg vet det. Hva er det du egentlig holder på med? Taken er jo spot on akkurat her da. Det er bare litt mer interessant. Ja, men da prøver jeg helt opp den. Pisse trengt. Ja, tar du ut tid. Hvordan er reglene på... Hjertet på tunn, så kan du vel komme på litt penger. Ja, det er interessant med hjertet på tunn. Den var jo ikke fullt så interessant. Nei. Jeg når det på en minutt. Jeg når det på en minutt. Jo, nei, ja, det er det, men altså, vindu er noe vindu. Altså. Jeg er klar over det, men det er jo mye artigere å pisse. Generelt sett så har jeg mye erfaring er piss i dass hver gang du kan gjøre piss generelt sett minst mulig i vinduet. Hver gang jeg pisser i vinduet i fulla, alltid noen som lager. En gang jeg pisset vinduet på uteplasset i Tromsø og fått kjapt. Nå kan du pisse. Ja, men nå er det... Over-sharing? Det var vel litt mer informasjon enn vi trengte det da. Flauer den ikke? Nei, jeg kan jo... Bli bra TV. Vi flytter den ut. Nå har han pisset stengt som faen. Det var ikke lett å kaste da, ass. Jeg plukker opp noen en lysen tom. Ja, det er jo først pausen til å drikke meg opp. Jack så nok til å henge seg på meg. Det var jo det jævla dårlig stemning når man brukte pausen til å bli mer. Vi klokker en treff, men det er jo ingen andre som har noe som helst. Det er noe kakke inn en sjuer til Morad, da får han vel betalt en 40.000, men det er nok ikke noe mer enn det. Hvis Morad flyr ut, så ikke legger noe mer penger i potten etter det. Fra den fulle mannen på knappen. Ja, det er jo tomt over hvert for å prøve å provosere frem et syn. 8-5, 8-5-3, 7-7, ruter. Det er ganske standard, jeg synes egentlig da. Ja, det er jo enda det.
Ja, da. Jeg leste grafikken litt feil. To tredjedels på. Ja, jeg leste grafikken litt feil, da. Ellers så har jeg S-kongen, som bare spilte den veldig rart. Ellers så har jeg S-X-X, som spilte den veldig rart. Ellers så har jeg S-S, som spilte den veldig rart. Thank you, one more, please. Triple one, please. In case I lose, because when I lose, I want to be drunk. If I win, I don't mind being drunk, but it's more important when I lose. Spørsmålet er om han klarer å snakke den inn igjen. Ja, gud. Spørsmålet. Helva. Hva er det det går i morgen? Du er... Ja, det kunne vært bare kort på morad. Det burde være mulig å komme seg unna, men... Ja, han slipper vel unna den, mindre det kommer en syv eller en kongedingel, da. Ole. Det var jo trivelig. Ja, jeg visste denne knekten i hvert fall. Det sto jo vegg imellom. Ja. Jeg fremmer for å ta penger når du har lyst til å dra.